Heisan, heisan, og velkommen til Back 9 av runde 2, Vinterstein, HV 2022. Det har du rett I. Jep. Back 9 her, her ser vi resultatlista etter runde 2. Morten leder. Det gjør han. Det har vært en front 9 med litt av hvert, holdt jeg på å si. Det har vært en del follow flights. Ja. En del misputter. Og det virker som det god stemning på kartet, så vi klar for Back 9. Vi klar for Back 9, det vi. Det bare ett kast som skiller nedover. Det det ganske, ganske spennende. Det oss som kommenterer, Edvard Hjemdal og Mats Tveitereid. Gjerne følg oss på Insta. Gjør det. Skal vi egentlig bare sette I gang? Ja, jeg tenker det greit det. Hull 10. Ganske straightforward. Du har det gartneri bygget, holdt jeg på å si. Det OB. Ja. Så foran det vanlig play her, så vi ser vårt nye ganske bra for en liten skip. Noe som å forvente. Men han skal ha en bird look der. Ja, skal det. Thomas her, går det litt mer rett på. Fin ut. Ja. Ligger til en ganske så likt resultat. 5 meter putt, kanskje? Ja. Philip, går den der heiser litt høye. Litt kort. Ja. Men det aldri dumt å komme litt kort på det. Da det jo ofte nesten tapping. Ja. Får vi en backhand faktisk? Ja, den kommer tilbake, men den blir litt lang faktisk. Så et øyeblikk ut som den kunne gå mot bygg. Ja, det gjorde det. Han har det under kontroll. Det gikk bra. Kristoffer her, foran. Den så litt tidlig ut, men den flippet litt opp. Ja, den gjorde det. Den ble litt lang faktisk. Ja. Setter seg med de andre. Ja. Lasse her. Jumper. Oi, Tobias. Flytte. Oi, den... Jeg liker feil, rett og slett. Der fikk han en god comebacker, faktisk. Ja. Er det litt vind her, eller det bare litt sånn... Nei, altså, i hvert fall det jeg merket på jo... Det jo ille å putte på de kurvene. Mhm. Jeg litt sånn, føler ikke man har så mye sjans til å sette de. Ja. Men... Men det var jo litt vind, det var det. Du ser at... Ja, du hører litt også at det vind. Ja. Så det jo litt kald da, litt nerver. Philip setter. Meget bra birdie putt. Da det litt press på Morten igjen, for å svare. Ja, det blir litt press på nå. Det blir det. Men først Lasse som må sette comebackeren for par. Det gjør han ikke. Synd. Morten her. Må du få lov til å si at han valgte litt kjedelige bukser I dag. Han pleier jo å kjøre ganske mye mer spennende. Ja, så han kunne gått for den farge Kombo? Outfitten. Ja. Det hadde vært nice. Morten. Litt lav. Ja. Det et par. Ingen stor skade. Nei, men nå det likt da. Mellom Philip og Morten. Allerede etter første hullet. Vi har vel fortsatt 8 hull igjen. Det stemmer, Edvard. Det bra observert. Her kan skje mye. Her kan det skje mye. Så bare bli. Ikke gå noen ved sted. Ja, jeg tenker det fint det. Så har vi Philip på hull 11. Det et 81 meter langt hull. Hvor du har to trær. Eller det vel kanskje bare ett. Nei, det to. Som litt I veien. Så du må kaste enten en heiser eller en forehand. Så du må rundt trærne da. Ja, men det spike ice play nok det mest vanlige. Ja. Det en vei ned til høyre her. Som OB, som du ikke vil gå på. Ja, bak Tobias der, bak catchcam. Ja, og så det så klart bygg da. Ja. Jeg spilte faktisk med en Hisøy junior som dro disken rett I bygget på høyre siden der. Du gjorde det, ja. Hvis du ser på, så... Ikke nevne han. Så jeg skal ikke nevne noen annen, det skal jeg ikke. Men... Det skjer. Det det. Det skjer. Her har vi Thomas. Så litt inside ut. For mye fart. Ja, den nok dessverre OB. Går ganske fort OB her hvis du får litt mye fart. Ja, man får en god skip, vet du, når det blir litt sånn nedoverbakke, så... Det derfor du får den høyt nok, så den ikke får den skippen. Eventuelt går den litt tregere risk for å ikke få så mye fart inn I... Her kommer vi med mye tips. Ja, det bare å ta... Oi! Oi, veldig benkast. Det var meget bra. Men her, her hører du vind. Får ikke noe follow-flight på den. Men... Nei. Vi har hatt så mange allerede, vet du.
Ja, jeg ble spekket med Fall of Lights i Frontline, vet du. Ja. Hvis du ikke har sett Frontline, hva gjør du her? Hva gjør du her? Gunnarsen kaster MD3. Går litt langt med den MD3-en sin igjen, altså. Han har ikke, det har ikke vært hans runde til nå. Nei. Han har vel ikke hatt dagen, er det det dagen? Vi kom frem til? Nei, nei, det var det egentlig det jeg skulle frem til, ja. Ja. Det er godt vi er to. Det er alltid godt å være to. Philip har en litt lang putt, men litt sketchy bak der også. Ja, ja, la seg den. Bomba ja. Litt høyere, veldig fin høyde på den. Ja. Burley på Morten. Da er det, da er han i ledelsen igjen. Så fort gikk det. Tar ikke av seg sekken engang for å få den burleyen, Lasse. Det er sterkt. Det er veldig bra. Hører i hvert fall at stemningen enda er god. Ja. Noe som er veldig viktig på sånn vinterskjerm-turnering. Da er det egentlig bare handler om det sosiale. Det stemmer. Thomas her får dessverre en OB bogey. Men ingenting, er, ingenting er ødelagt. Full 12 her. Det er 90 meter litt nedover. Ikke så veldig mye OB å snakke om uten. Eller du har vei, samme vei som i stad, som Morten nesten går på nå. Og så har du OB bygg så klart, men da har du allerede gått vei. Ja. Så her er det egentlig bare å, med mindre du kaster ut til det bygget til venstre da. Men ja, det, men her vil du bare treffe det første gapet og komme deg greit ned. Det jordet du har nede på høyre der, det er ikke OB. Nei. Takk og lov for det. Var du, var du ute der, eller? Ja. Ja. Ja, det er bra kast. Pent. Ja. Var det jo ordet som poppet på ordet mitt. Pent og bra. Kristoffer må vel egentlig begynne å jakte noen birdies snart hvis han skal tenke på å vinne. Ja, seieren begynner vel å se ganske utenfor rekkevidde. Hvis du ligger nå 8 kast bak. Ja. Med, hva er det da? 7? 7 hull igjen. 7 med dette da. Ja. Thomas, gjør som de andre, prøver på den litt sånn høye spiken. Men driver, vi bremser litt i vinden der. Den så ut som den flippa litt, ja. Ja, nei, jeg tror den ble bremset litt av vind, for bremset, det var ganske ja, kraftig vind på det hullet her. God kraftig jumpeten. Ja. Og ligger på. Det er ikke så greit i en par. Det er ikke ille på det hullet her. Nei. Den la seg heldigvis. Ja. Gud, hvis han hadde vært uheldig, så kunne han blitt tatt av vinden der og så seilt i OB, men det er det. Kristoffer her. Ja. Der sitter birdien. Første birdie for Kristoffer. Ja, det var godt. Ja. Har nok ikke vært en runde han skulle ønske til nå, men nei, han hadde vel kanskje sett for seg å være litt mer med i titelkampen, men hva sa du for deg der? Gøy. Det er gøy å spille frisbeegolf. Ja, det ble jeg ofte det. Ja. Det var en birdie fra Philip, var det ikke det? Ja, det var vel det, ja. Og en par fra Sær. Ja. Morten for å beholde ledelsen. Ja. Det synes jeg han klarte. Ja, han satte putten, så da er det jo greit. Ja. Da er vi på hull 13. Og her kommer det første par 4 hull. Og eneste. Første og eneste. Det er 148 meter, hvor du har to mandor som du må til høyre for. Det er da to av de trærne som du ser med sånn bånd på. Her ser vi Morten legger seg til en 30-40 meter. Ja. Lykk. Ja. Noe som man gjerne tar. Ja, det er ikke feil det å ha en lykk for igel. Det, du hadde vel et pent kast her på practice round. Ja. Uten at det var et gild, eller det var ikke godkjent kast da. Hvis dere lurer på hva jeg mener, så må vi gå til practice round vår. Ja. Der var det mye forskjellig. Som det er i alle bolder. Ja, ja, det er mye forskjellig. Du får mye forskjellig her da, for å si sånn. Ja. Philip, det var pent det. Ja.
Er det sånn karate? Stemningen er på topp da. Det er, ja, det er godt. Veldig godt. Kristoffer, Ona skal langt. Den skal crushes ut av armen. Ha det bra, sier han. Tobias må løpe til disken, så du det? Han sprang ut, det var... Ikke OB, samme gjorde som i sted. Ja, det er ikke OB, så det, han lander ikke så ille der. Neida, han har bare noen trær han må enten over eller gjennom, men det skal gå fint. Morten her roper destroyer. Ja. Det var god lengde på den der også. Veldig. Altså, det viktigste her er bare å unngå bombando. Ja. Hvis du klarer det, så skal du mest sannsynlig ha... Bør det egentlig hver gang. Se, Thomas her er jo egentlig greit kast hvor du har... Han flørte litt med mandoen. Litt grann, men du så disken var såpass flippig at da gikk det fint. Ja. Kristoffer her, som du ser, gikk langt ut på jordet, men fortsatt et greit innspill. Ja, der var det faktisk ganske åpent. Han kom såpass langt at det var åpent her, så da... Ja. Lasse her, prøver å gi det et run. Ja, det er ikke så ille forsøk, men fyller litt tidlig. Litt sånn halvrun, prøv å få han inntil også, samtidig. Ja. Philip. Pent. Ja, legger seg inn til birdie her nå. Morten vet vi kommer til å prøve å runne det. Er det nye P2'en, eller? Det er ganske sikkert bare de gamle. De gamle, men en D-line? Ja. Got it, got run. Ja. Thomas her. Jeg lurer på om vi kanskje mistet et kast fra Thomas. Kan det stemme? Han heller ikke huske å sette kast. Jeg tror Thomas. Ikke han men lå der til... Nå kan begge vi to ha bare... Vi kan ha sovnet, men... Ja, vi gjør det innimellom, så... det er bare sitt i sover nå, vet du. Det var parputten til Thomas. Ja. Det var han det. Går på en... bogey. Kristoffer her. Putter for birdie. Lav. Det er litt sånn dagen har vært. Ikke stemt helt. Lasse. Han setter birdie. Pent. Nå ligger han bare to og tre kast. Eller det er jo kanskje... Ja, nå blir det tre og fire da. Siden Morten og Philip får birdie. Ja. Oi, det var stig spit out fra Kristoffer. Instant replay, ja. Instant replay, det den, er jo... Ja, ikke sant. Det er ikke noe Kristoffer kan gjøre med her. Sorry hvis det ble litt høy lyd her, men her skjer det ting i studio. Den er kjip. Ja, da skal det være greit. Litt instant replay der, det er jo... Det var synd du ser Kristoffer. Jeg var litt... litt leise her, men... Må bare smile. Ja. Det er det man kommer lengst med. Og utdanning, da. Holdt jeg på å si. Morten. Backhand. Litt kort. Du ace-runner vel det hullet her. Ja. Så jeg kan ta på meg det og si at du gjorde det. Så du slipper det selv. Du traff vel cage, var det ikke det? Jeg traff cage her, faktisk. Uten... jeg hadde kastet her tidligere på det hullet her. Jeg vet ikke. I revva. Og så bare traff jeg cage. Så det var... Ja. Nei, det er bra. Ja. Ikke for meg, men det var bra for deg. Ja. Drifter venstre. Igjen. Det er ikke... Det hullet her kan det ikke skje så mye på. Altså, det er skogen til høyre her da. Hvis du går inn der, så kan du få litt trøbbel. Men ellers så skal det være et ganske greit par. Ja, det skal vel kanskje litt til å gå litt ut til høyre der. Men det er kanskje litt mer spill hvis du kaster for deg. Ja. Det er litt sånn som her, som alle hull, så er det... Egentlig puttinga, det vi står på. Det har vi sett litt på runde her nå. Ja. Kristoffer, OD, jeg liker linja. Kanskje litt lang. Det er så klart ja. OB vei. Det glemte vi å si, men... Ja, det... Men det skal ikke være så mye i spill, nei. Nei. Thomas, for mye kraft bak den. Oi, oi, oi. Pen foran.
Det var vel Philip som la seg inn til en putte. Ja. Lasse. Oh, gir det et run. Morten her. Ja, gir seg til en comebacker. De er ikke ferdig puttet, de der. Nesten for Berlin for Kristoffer. Ikke langt unna. Litt revansjelysten etter den der stygge spitouten på forrige. Apropos spitout. Ja, vi ikke kaller det der en spitout. Det er en høyre putt. Så ja. Klart han kunne blitt fanget av en kur, men den er ikke midt i, og det er ikke putten bra nok, kommer jeg på å si. Nei, men ikke helt fornøyd. Nei. Så klart. Kjip Olgi å ta, men det gjør det egentlig bare litt mer spennende. Ja, det gjør vel egentlig det. Nå det fikk igjen. Philip på par, så da er vi likt. For da er vi likt igjen. Leder med en. Ja. Kristoffer her for å redde paret. Ja, for Morten fikk bogey nå. Morten fikk bogey nå. Sava, da sover du i timen, Mats? Følger du ikke med? Ja, det er så sent, vet du. Så jeg holder på å sovne, vet du. Ja, det er det. Neida. Thomas pen birdie. For birdie, gjør han det? Ja. Nice. Jeg tror det er en veldig pen forehand. Ikke dumt. Lasse tapper inn par. Kristoffer tapper inn bogey. Ja, gjør han. Man vet aldri når de kurene her hva de har vist, så nå kommer vi til et kult hull. Par 5, ja. 180 meter. OB vei ut til høyre der, som man ser. Og ja. Bygg. Her er mye is. Ja, men som du kan egentlig bruke til en fordel, for du kan skippe på den. Ja. Hvis du kommer så langt. Her gjelder det bare å gå langt, egentlig. Ja. Ganske eagle mulighet. Ja, hvis du går langt på, ja, hvis du egentlig kommer deg til der cash cam står, ja. Da har du egentlig en veldig grei eagle. Oi, veldig mulighet. Stor feil av Philip der. Går ja. OB venstre, treffer ja, bygg. Det er noe du virkelig ikke vil gjøre på det der. Nei, da har Morten plutselig en gyllen mulighet til å stikke litt ifra. Oh, ja. Skriker Destroyer der når han kaster, altså. Vet hvilken disk han kaster i hvert fall. God hjelp av isen. Det er godt å vite. Ja, da nå har vi jo Morten her. Kanskje selv brenner Explosion, altså må han bevise Explosion-delen. Ja, det forventer du. Halo Destroyer. Det ser jo ut som han gjør det. Rimelig crush det er. Når Tobias må snu seg, da vet vi at det er langt. Minner om at det hullet her er 188 meter. Får et 159 meters kast der. Ja. Oi, her har vi til og med Mats i bildet. Uff. Nei, Kristoffer hadde glemt igjen disken sin på forrige hull, så da og det var den disken han kastet. Det var den han skulle kaste, så da var det greit at vi kom med den, så helt perfekt. Jeg tenker jeg tar litt æren for at han helt bra. Tatt kasta et greit kast. Du har rett og slett caddien til Kristoffer. Ja, jeg vil kalle det bare si fra Kristoffer hvis du trenger caddy, men ja, så vet du hva han kaster. Her er Philip i en kinkig situasjon. Både OB og standstill forehand tigger. Det er ikke lett, men det er bra løst egentlig. Veldig, her har han en av sin birdie look. Ja. Noe jeg tror han skal være ganske fornøyd med etter hvordan det så ut. Det er ikke noe dobbeltmando mellom de trærne. Jeg tror vi diskuterte litt det på practice round om det var det, men det er ikke det altså. Så det er ganske greit hull. Kristoffer her. Oi, oi, ganske pent. Legger den en eagle. Morten. Tenker han går for det, for Albatross. Ja. Vurderte om han skulle jump putte. Ja. Den ligger til en grei eagle putt da. Det skal sies. Tannlaus. Fornøyd med disken sin også. Er det gøy? Fra dragerytterne. Er det killrune eller? Det kan gå til den, det er det. Ja. Det vet jeg ikke noe om. Philip her, for birdien. Oppå. Synd. Da blir det vel kanskje en par på Philip. Par her føles faktisk litt ut som bogey. Pent av Lasse.
Eller hva tenker du, Mats? Det er litt som bogeyfølelse når du får par her. Ja, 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 absolutt. Det er en birdie du... det er bra putt. Veldig pent. Nei, det er en birdie du må ha, egentlig. Det er, ja. Her er det jo eagle. Her snakker vi om eagle, så det er jo... I hvert fall for de spillerne her. Vi sover i timen. Lasse fikk eagle. Han fikk eagle, da? Ja. Det er sant. Vi mente ikke at Lasse fikk par, altså, hvis det var det noen mente. Men vi trodde han fikk birdie. Vi snakket litt mye om par, kanskje. Vi gjorde det. Ja. Feil fra oss. Ja, Morten... Der skulle vel Morten nå etter en eagle? Bommer enda en putt for eagle, da. Da tar han rett og slett... Eller... Ja, da tar han birdie. Ja, vi er ikke helt... vi kan ikke være helt sikre i dag for Morten. Nei, vi vet aldri... Egentlig. Men med de kurvene her og alt... Vi er spillere selv og putter jo selv, så vi vet jo hvor fort sånn som kan skje. Ja. Det var rett og slett birdie på tre av spillerne. Par på Philip og eagle på Lasse. Ja, det er ikke så ille det. Forklar oss hva hull 16 gjør da, og hva det er for noe. Ja, det er hull 16, det er 78 meter, og det er litt nedover helling faktisk. Og så er det jo selvfølgelig OB-bygg, så det er vel... Og OB og Viere på venstre. Ja. Ja. Så det er vel egentlig det som er... De store feilene du kan gjøre, gå i de. Ja. Det var vel sånn at de bestemte seg for at hvis du går trapp, så er ikke det OB. Tror jeg. Nei. Foran døra der. Ja, for det er på en måte på utsida bygget, så ja. Det... Men blir litt overrasket hvis de ser det egentlig. Det er det god presisjon på den trappa. Morten her, ja. Han tar vel opp den... Det antar den S-line P2. En. Ja. Den ser greit, den, hvis den ikke er for lang. Den skal ned. I velge Morten i hvert fall. Ja, med eget pen kast. Han har sånn fjernkontroll, han kan bare bestemme når de skal ned, det er kult. Ja, det er ikke dumt det. Er det MD3 eller? Det ser sånn ut. Ja. Og hvis den kommer sånn ned. Får et vindløft, men... Veldig pent av Kristoffer her. Ja. Han trenger en birdie nå, hørte jeg å si. Han fikk jo birdie på forhjul, men... Det har ikke vært rundt nå. Philip går litt kort. Mye latter etter det kastet. Stemningen, den er i hvert fall fortsatt på topp. Ja, den er bra. Og... litt kort. Lav ut. Tre korte... Putter dine, rett og slett. Kristoffer her. Ja, der sitter Børli. Oi, oi. Fornøyd der. Fornøyd. For applaus av Morten, og det er viktig. Ja, det er bra. Det er en av få Børli Kristoffer har til da. Ta med seg disse her når man kan. Ja, det er viktig. Altid finne noe bra å huske fra runden. Ja, det blir vel par på alle utenom Morten og Mr. Gunnarsen. Det har du rett i. Ja. Godt oppsummert. Og nå skal vi til et kult tull. Nå skal vi til et kult tull. Litt skummelt tull nesten, alt jeg må si. Ja, det er litt sånn småsjekki. Småsjekki, ja. Vi spoiler det før det kommer. Vi skal over vann. Ja, vi skal over vann. Her kommer det. Vi skal ut på en brygge, rett og slett. De la ut kunstgress på det som allerede er en litt skjev tid. Ja. Så det hjalp. Men her skal du i hvert fall over vann. 80 meter, par 3. Tipper de fleste her går litt sånn som Morten. Ja. Ser vi faktisk regn? Ja, det kom litt regn faktisk. Det var jo bare meldt dårligere og dårligere vær. Ja. Der Morten Lander er helt ok. Du vil gjerne litt nærmere, men han har en look. Ja. Den er så lite brei ut kanskje? Ja, rett og slett litt for høy. Ja. Men den er safe. Høres ut som det blåser en del da. Ja, her blåste vi av det kartet som spilte bak de. Men her begynte det å blåse opp ganske mye faktisk, så... Dette var mitt første, så her var det nesten ikke vind når vi spilte. Ja. Nei, det var ganske mye vind, men... Du kaster jo inn mot land, og det var ikke så langt, så det skal gå fint. Veldig pent av Lasse der. Altid lett å vite hva han kaster, for du hører Morten skrike Destroyer etter hvert kast. Og det var til og med ikke Destroyer, får vi inn på her også.
Og til og med, Morten roper til og med feil til oss. Det er greit å ha noen stemme på øret da. Ja, det er bare greit å ha Vetle på øret som kan rette til oss. Ja. Philip kaster et veldig lignende kast som de andre. Ja, når du ligger på sanda så har du en putt. Og da du ligger du greit. Så da jo. Mens Kristoffer han la seg til en litt kinkeposisjon. Selv om det skal være et greit innspill. Kaster Berg. Her får du jo meget lite skip da. Det er jo det som er fordelen. Det er jo det er positivt. Du stopper der du lander for å si det sånn. Ja. Thomas her. Bare bort til kurv. Morten airball. Litt venstre. Var det Philip for birdie eller? Ja. Fikk et lite løfte på slutten her. Den gjorde det. Men den ble akkurat for kort. Kontant fra Morten. For par. Jeg bare få den i. Rett og slett. Ja. Vise kurva hvem som er sjef. Kristoffer. For par. Ja, den sitter den. Den sitter. Ser ut som Kristoffer avslutter. Ligger minst to på de tre siste ulandene, eller de tre siste vi har spilt av. Ja, der skrek Martin Destroyer igjen. Men ja, det tror jeg ikke var en Destroyer. Nei, det var nok en mer putter-lignende disk. Yeah. Men nå er det altså to kast før siste hull. Siste hull, det er kult. Siste hull 59 meter. Det er egentlig ingenting med OB eller noe å snakke om her. Det er det bygget. Nei, langt bak der, men du må opp, ja. Du må opp på et tak, rett og slett. Morten så har en to-stroke-ledelse nå. Ja, han har det. Så Lasse har jo også skrevet seg ganske greit inn. Han har det, nå ligger jo plutselig han likt med Philip. Så det her blir jo kanskje mer spill om andreplassen, eller? Ja. Hvis ikke Morten gjør en megatabbe nå. Noe det ikke ser ut som han gjør. Den ser greit. Ja. Jeg skal vel ligge til en par, skal han ikke? Jo, fortsatt bør det lukte herfra. Jo, du har det. Nå må jeg ikke ta den fra han. Kristoffer Brei. Men det ser ut som han skippet bak. Ja, jeg vet ikke om det er så veldig ulempe. Der har du kanskje litt mer samme høyde som kurva. Ja. Men Thomas har jo Philip. Må ha et bra kast nå. Så Lasse kaster ganske greit. Akkurat ikke lang nok. Nei. Så da har han en putt. Oi, her er det hunde borte å ta disse. Hunde og greier. Det er forståelig. De som så det er gøy med frisbeehunden. Ja. Da ligger Philip til en par. Morten ligger seg opp her. Nesten så han ikke ser kurva, kanskje. Ja, det er ikke sikkert han så kurva, men da oi, oi, oi. Bra putt fra Thomas, en god avslutning. God avslutning, minus to. Meget bra. Det er jo det er helt greit på den banen her. Ja. Er det hvem er det vi ser nå? Er det Lasse, eller er det var det Lasse sin disk? Nei, det var det var ikke Lasse sin disk. Kristoffer sin, kanskje? Ja, det var Kristoffer. Men her er det birdputten for Lasse. Det er for andreplassen. Ut fra det vi vet. Nå vet vi ikke helt hvordan det har gått på Chase Guard. Det er for så vidt sant. Det er vi sant. Antar at det er for antar at det er for andreplass. Vi gjør det. God putt av Kristoffer. Meget bra. Det var det, var det bildet av at han flyttet seg opp på grunn av plateauet. Så det var ja, det er sant. Han landet inntil bak, ja, og så kunne han flytte seg opp, for da taket stakk ut. Taket stakk litt ut fra veggen, så han kunne bare markere flytte seg opp. Markere der oppe. Oi, det er skrek, Morten. Morten er fornøyd med Vintersheim-seier. Det var for seieren, det kan ja, vi si til det. Det var det. Gratulerer til Morten. Da er han rett og slett vinner av 3 av 3 Vintersheimer denne vinteren. Det er meget bra. Meget stert. Det er meget stert. Tar han til og med seg et trofé? Ja, her skulle alle sammen rydde inn. Ja, hjemme trofé. Alle skulle ridde inn kurvene på siste hull, så da var det greit. Resultatene. Morten på første. Lasse fikk andre. Og da ser vi at det står omspill her, for vi har faktisk tre spillere på minus 13. Ja. Og Dremi Jonsen, Mathias Jostal og Philip Steller.
Odd Remi spilte i minus 11. Her har vi han. Det er ganske imponerende. Den ser vel bra ut. Det her er det omspill fra hull 1, 2, 3. Det er 1, 2, 3. Altså om igjen hvis ja. Det trengs. Ja. Så dette er da for tredjeplass. Så har vi Jostal. Er det en rutinert spiller for alle? Kan jeg ikke si det sånn? Jo. Jeg hørte et eller annet om at Jostal putter med power rip. Er det sant? Eller er det bare et rykte? Jeg vet ikke. Kanskje noe vi har hørt fra Morten. De to er jo... Ja. Kjenner jo hverandre ganske godt. Så Philip, har vi... som vi har sett i hele lag. Ja. Å, det ser pent ut. Den ser bra ut, den ligger til en putt. Ja. Jostal der. Kan ikke se herfra om han putter med power grip. Nei, det kan altså, det er litt vanskelig. Nei, jeg så det der. Han putter ikke med power grip. Jeg så han hadde fingrene oi. Ut. Oi, hysj. Det kan være. Da blir det power på Jostal, så da... Så bør de på... Det er Jostal ut av det. Det er Jostal ute. Det er vel ute. Om... Det er opp til Odd Remi. Ja. Han var faktisk nærmere enn jeg trodde. Ja, han var det. Han setter. Da går vi videre til hull 2. Med dobbeltmandon. Jostal er ute av det da. Ja, han er ute. Så det er... det er fortsatt noe å spille om da. Det er spennende. Og, det er, ja. Og her kan det skille litt, kan ikke det? Jo. Tidlig den, fra Philip. Ja, men den blir vel stoppet litt, ja. Blir den ikke? Stopper. Da og Dremi holdt på å si press, altså nå, hvis han går igjennom nå, så er mye gjort. Ja, jeg må bare si, det er best å gå i shorts i februar. Det er best. Det er rimelig best. Men tidlig ut venstre. Men bommer akkurat Digmando, eller? Noe som er positivt. Han ligger ikke bare i den. Ja. Da er det vel egentlig opp til. Da er det opp til Odd Remi om han nå legger seg til par. Eller han legger seg opp der, ja. Da er det han denne for paret. Tester, ja. Åh, nei, så bommer han. Han sniker seg ut i stedet for inn. Og da er det Philip Steller som tar tredjeplassen. Ja, det er det. Hvis han setter denne. Ja, det er Philip som tar den. Tredjeplassen går til Philip Steller. Og så blir det fjerdeplass på... Odd Remi, og femteplass på Jostal. Ja. Veldig bra. Det var det vi hadde av coverage og film for dere. For vinterskjern, ja. Det var gøy. Det var jo dritgøy. Ja. Fint område. Ja. Så det her var nydelig. Takk for at dere så på. Ja. Vi Bogey Boys, vi skal bare peise ut innhold. Ja, gleder dere til denne sesongen. Det blir mye innhold. Og så ses vi på banen. Har vi ikke sett sånn? Vi gjør det. Det blir bra. Like og abonner. Kommenter. Trykk på bjella hvis du føler for det. Da popper det opp når vi legger ut videoer. Selv om vi er ganske gode til å si det på vår Instagram. Hvis ikke du følger den. Ja. Bogey Boys Disc Golf. Det står her. Følg. Kanskje ikke. Men nå må vi avslutte. Ha det. Ha det bra.